Hei, jeg heter Maria Stokstad og professor I infeksjonsmedisin på Veterinærhøgskolen. Veterinærene jobber med infeksjonssykdommer hos alle arter, bortsett fra menneske. Fordi det så mange arter, og fordi det så mange smittestoffer, så dukker det jevnlig opp nye infeksjonssykdommer hos en art. Veterinæren vil alltid da tenke, hva kan vi anta om denne infeksjonen, utifra hva vi vet om tilsvarende infeksjon hos en annen art? Eller flere andre arter. For eksempel, smittestoffet ganske likt? Infiserer det samme type vev? Gir det like sykdomstegn? Og hvis det gjør det, så vil vi, inntil vi har noe bedre kunnskap, anta at det gjelder også for det nye. Og det jo ikke alltid at vi får ny kunnskap heller. For eksempel så influensavirus en gruppe virus som gir infeksjon hos veldig mange arter, og hvis det dukker opp hos en ny en, så vil vi gjøre oss mange antagelser, for eksempel immunitet og sånne ting, ut fra hva vi vet hos andre arter. Sånn det med koronavirus også. Koronavirus en stor gruppe virus som gir en lang rekke kjente sykdommer hos forskjellige arter. Noen av det gamle sykdommer, noen nyoppståtte, noen gir alvorlig sykdom, noen mildere sykdom, og flere gir respirasjonssykdom. Sånn at når vi hører at det nye humane koronaviruset, at nei, det et nytt virus, så der aner vi ingenting, så jo det på en måte sant. Samtidig det litt rart ut fra en sånn veterinær tankegang. Biologisk sett, så jo ikke spranget ifra menneske til gris noe større enn ifra hest til hund, for eksempel. Så en veterinær vil tenke, har vi noe som ligner hos andre pattedyr? Kan vi anta noe om for eksempel immunitet, flokkimmunitet, overlevelse utenfor vertsdyret eller menneske, basert på det? Veterinærene tenker alltid komparativt, mellom arter. Fordi vi må. Takk for at du hørte på.